Ok, du, Nå ser du på den appen bare i designvisning. Vi går tilbake til Blocks igjen for å fortsette å programmere. Det vi skal gjøre nå, det er at vi skal bestemme hva som skal skje når noen trykker på den knappen. Der. Ja vel Det vi vil skal skje, det er jo at når noen trykker på den knappen, så skal programmet vi putter denne adressen inn som bilde for i, den der bild, i det bildet vi har. Men programmet vet jo nå ikke Det står på, i denne lista på plass nummer én. Så det vi trenger nå, er en variabel som kan hjelpe oss til å telle hvor vi er hen i den lista. Så da går vi på arabler igjen, og så går vi på Initialize-app variable nametu. Den kan vi kalle for bildenummer. Bildenummer. Og når man initialiserer tallvariabler, så setter man dem vanligvis bare til null. Så vi starter vi med å sette den der bildenummer til null. Men så ser du at når med en gang vi starter opp programmet, her, så vil jo vi være på bilde nummer én. Helt i starten her det er at hvis vi forandrer den der bildenummer til én Jeg går på variabler der, og så går jeg på sett variabel. og Så ser du at det står bildeliste der, men det er ikke den vi skal ha. Vi skal ha, så tar jeg ned der bildenummer til, og så kan du kopiere den her. Duplisere den. Putte den inn her. For da, det der bildenummer, det, det skal hjelpe oss til å oss frem og, i denne lista. og Det vi da kan gjøre, sånn, det er at når vi trykker på knapp nummer 1, så setter vi bildenummeret til 1 mer enn 1. Altså 1 pluss 1. Og det blir jo 2. Så da vil den vise dette bildet her. Så vi skal forandre 'change av variable'. Ikke bildeliste, men bildet med Det betyr at du plusser til 1. På den. Så Første gang noen trykker på den knappen, så er jo bildenummeret lik én. Trykker den på knappen, da blir bildenummeret til to. Den plusser til. Hvis jeg hadde skrevet minus en der, så hadde den blitt null. Vi skal se på det veldig <går> om en god stund, når vi skal prøve å flytte oss frem og tilbake i den lista. Altså ha både en neste og en forrige knapp. Så, men akkurat nå, Det første som skjer når du starter denne appen, det er at du, når du trykker på den knappen, så blir bildet nummer. Det tallet inni bildet blir forandret til to. Og Så skal vi da egentlig bruke samme kommandoen som her. Den dupliserer vi, den som viser bildet. Men nå skal vi ikke ha bilde nummer 1. Og Vi skal heller ikke bare skrive 2 inni der, for det er veldig dumt. For hver gang du trykker på den, så vil det alltid bli to. Nei, vi må forandre det, sånn at vi fjerner det ett-tallet. Og så putter vi inn den variabelen som heter bildenummer. Fordi at neste gang du trykker, så skal jo det her bli tre. Først blir det to, og så blir det tre. Og for å få det til, så må vi gå <tøk> Man putter inn navnet til bildenummeret inn der istedenfor et tall. Så tar du på og så tar app-variable bildenummer og så putter den inn der. Sånn. Så, Nå kan vi se hvordan det virker. Vi går på design og trykker på pry. Ja, det virker. Men hva skjer nå? Det gikk jo galt, det her. Nei da, det er ikke det at det har gått galt. Men det er det er at det der, den variabelen bildenummer, den er blitt til Plutselig ble den til fire, og det er jo ikke fire bilder i denne lista her, så det blir jo bare tull. Så vi må få den til å stoppe og telle når den er kommet til tre. Hvordan skal vi få det til? Det gjør vi med en kontrollsak. Det vanlige if you else. Så vi putter den in, inn øverst der. Og hva er det vi skal sjekke? Jo, vi må sjekke om det der bildenummer er blitt tre. Hvis det er blitt tre, så må vi jo passe på å gå tilbake til enig. Så da trenger vi en logisk blokk her. som er og Så trenger vi variabelen bildenummer. Den inn der. Så Hvis den der variabelen bildenummer er mindre enn tre, altså mindre enn lagt på lista, så får den lov å legge til én, og så viser det bildet. Altså det, det vi kan putte inn der. Mens hvis eh, større enn tre, altså større enn lengden på den lista, så må den jo ikke legge til én. Da må den gå tilbake, og så må den gjøre den der bildenummer til én. Så vi trenger den her. Og så tar den og putter den inn der. For da går vi tilbake til én. Så her kunne vi ha putta inn tallet tre. Men det vil jeg heller ikke at du skal gjøre. fordi la oss si at vi utvider den lista her oppe Vi har syv bilder istedenfor tre. Ja, da vil jo programmet skjære seg igjen. Så vi går tilbake hit, og så velger vi 'lister'. For listene vet hvor mange elementer som er inni dem. Og det får du fatt i ved hjelpen her. 'Length of list'. Lengden til ei liste. Vi skal ikke ha denne lista. Den sletter vi igjen, sånn som i sted. Og så putter vi inn navnet på den lista, bildeliste, fra variabler der. Den, Put den putter inn der. Så nå er jo lengden på den lista tre. Så lenge det tallet, bildenummeret, er mindre enn tre, så kan den legge til én. Så vi går fra én til to til tre. Men når den er kommet til 3, så er den jo ikke lenger mindre enn 3. Da må den gå dit ned, og da setter den bildenummeret til 1. Du går tilbake til starten på lista, og da kan vi vise det bildet. Så jeg kunne da duplisert den her, og putta den inn der nede på Els. Det er en mulighet ta den og putte den inn der. Men som du ser, så er jo denne blokka den helt likedan som den der blokka. Så egentlig trenger jeg ikke begge. Jeg kan jo putte den her inn under begge to. For jeg skal jo vise et nytt bilde uansett hva som skjer. Så jeg tar vekk den der blokka. Høyreklikk på den, det leter for blocks. Så det, det er denne button-klikken det å gjøre nå, det er at når jeg trykker på knappen første gang, så vil den gå til den der adressen, og så viser det bildet. Når jeg trykker neste gang, så blir bildenummer til tre. Da viser den det bildet. Så prøver jeg å trykke en gang til, men da er bildenummeret blitt lengre. Det er kommet for langt her, sant? så Da vil den gå ned dit, og så setter den bildenummeret tilbake til 1. Og, da vil den vise bilde nummer 1 etter bilde nummer Og Så vil den fortsette å telle seg opp. 2, 3 Oi, der har jeg til 3. 1, 2, 3 Oi, der har jeg til 3. 1, 2, 3 Så vil den fortsette sånn i det uendelige. Hvis Det her virker, da. Det skal vi ta og sjekke nå. Preview. Du husker det som skjedde i sted når du trykte for mange ganger på neste? Det var at uh, det forsvant. Men nå ser du at den oi, nå virker det. Første gangen du viser bildene, så kan det jo ta litt tid før det kommer opp på skjermen. da. Men når den første lasta inn, så vil de vises ganske fort. Så nå virker den appen sånn som vi, vi ønsker at den skal. Da. Så. Sånn skal de der blokkene da se ut, hvis du, skal, hvis du gjør det enklest mulig. Vi kan utvide den lista her oppe. Vi skal se litt på hvordan du kan gjøre det i neste video.